Velkommen til mormors eventyrstund. Da jeg var liten pike, leste min mor alltid eventyr for meg. Det er lenge siden, for jeg er 80 år. Men du, jeg har så lyst til å dele et eventyr med deg. Har du lyst til å høre et eventyr? Det var en gang en kone som hadde en eneste sønn, og han var ikke lenger enn en tommelfinger. Derfor kalte de han for Tommeliten. Da han var kommet til skjellsår og alder, sa mor hans at han skulle se og fri, for nå syntes hun det var på tide at han tok seg til å giftes. Da Tommeliten hørte det, så ble han glad. De fikk i stand kjøregreiene og reiste av gårde, og moren satte ham på fanget sitt. Så skulle de reise til en kongsgård, der det var slik en gild prinsesse. Men de hadde ikke kommet så langt på veien, før han, Tommeliten, ble borte. Hun lette lenge etter ham og ropte på ham og gråt, men han var og ble borte. Hun kunne ikke finne ham noen steder. Pip, pip, sa Tommeliten. Han hadde gjemt seg i manen på hesten. Så kom han fram, og så måtte han love at han ikke skulle gjøre det oftere. Da de hadde kjørt et stykke, så var Tommeliten borte igjen. Moren lette, ropte og gråt, men borte var han. Pip, pip, sa Tommeliten, og hun hørte han lo og kniste, men hun kunne slett ikke finne ham. Så måtte han love å ikke gjemme seg oftere, men da de kjørte stykket, så var han borte igjen. Han kunne ikke berge seg heller. Moren lette og tryglet og gråt og ropte, men borte var han, og borte ble han. Pip, pip, her er jeg da, sa han. Men hun kunne slett ikke skjønne hvor han var, for det hørte så utydelig. Hun lette, og han sa, pip, pip, her er jeg. Og så lo han, og så nøs hesten. Og så nøs hesten den lille Tommeliten ut, for han hadde satt seg fast i det ene neseboret på hesten. Moren tok ham nå og puttet han i en pose. Hun visste ingen annen råd, for hun kunne ikke skjønne han ikke kunne bryte arta. Da de kom til kongsgården, så ble det snart trolovelse der. For prinsessen syntes han var en så vakker liten gutt, og det varte ikke lenge før det ble bryllup heller. Da de skulle ned til middagen på bryllupsgården, så satt Tommeliten til bords ved siden av prinsessen. Men han var verre enn ille stelt, for da han skulle til å ete, så kunne han ikke nå opp. Og han hadde visst ikke fått matbiten heller, hadde ikke prinsessen tatt og hjulpet han opp på bordet. Nå gikk det både godt og vel, så lenge han kunne ete av tallerkenen, men så kom det inn et stort grautfat. Det kunne han ikke nå opp til. Men han visste råd, lille Tommeliten. Han satte seg på kanten. Men så var det at et smørøye da, midt uti fatet, det kunne han ikke rekke å nå fram til. Så måtte han sette seg opp på kanten, langt ut på kanten av smørøyet. Men rett som det var, så kom prinsessen med en stor skje og skulle dyppe en dyktig grautbete i smøret. Og så kom hun nær Tommeliten, så han dumpet uti og druknet i smørøyet. Og snipp og snapp og snute, så er eventyret ute.